Hei, nydelige mennesker, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Altså, det har skjedd veldig mye siden sist. Det ene er forresten at jeg har fått helt sykt langt hår. Ja, så jeg har liksom perioder med at jeg ikke helt vet om jeg vil fortsatt ha langt hår eller ikke. For jeg liker liksom litt å slenge på håret og... Wear my hair back above. Super uinteressant. Anyways, velkommen tilbake til min kanal. Jeg tenkte at det var koselig å gjøre en YouTube-video nå med dere, fordi at... Ja, det har skjedd veldig mye siden min forrige videoblogg, som nemlig var 24 timer på bade-challenge. Det har skjedd en god del siden den videoen, og det første og det største er at jeg har, hold dere fast, flyttet for meg selv. Herregud, hvem skulle tro at tiden var inne til at han her, jæveren, skulle flytte fra foreldrene sine? Ja, det var veldig på tide å flytte, og jeg gleder meg til at jeg skal få se leiligheten ordentlig senere, fordi... Ok, nå ser man litt av soverommet her, og jeg har postet ett bilde på Instagram av leiligheten, men jeg prøver å være litt sånn hemmelighetsfull, fordi at jeg vil vise leiligheten når den liksom er ganske så ferdig. Og da blir det en house tour veldig snart, så husk å abonnere på kanalen hvis du har lyst til å se det. En annen stor nyhet, det er at endelig er nyheten ute om at jeg skal lage en dokumentarserie på TV2, nemlig om pornoindustrien og hvordan det påvirker ja, norske ungdom, og rett og slett hva alt dette her er for noe. Du er fremdeles med i bloggerne, men du har også en ny serie på gang med en meget pirrende titel som er... Joakims første porno. Yes. Ja. Hva ligger bak den titelen? Ja, det må bare understreke at jeg skal ikke spille inn noen pornofilm. Nei. Ja, men det handler om er at... Første gangen jeg så porno var jeg 11 år gammel, som kanskje høres ganske ungt ut. Ja. Men gjennomsnittsalderen i Norge, første gang man ser porno, er mellom 11 til 13 år. Men likevel så snakker vi alt for lite om hvordan det faktisk påvirker oss, og hvordan seksualundervisningen er i norske skoler. Så jeg har lyst til å lage en serie der man tar en av verdens største industrier litt på alvor. Og rett og slett lære mye om porno. Og jeg gleder meg så mye til at serien kommer ut. Vi har jo fått filmet en god del, men vi har likevel en del som også mangler, rett og slett på grunn av, ja, dere vet jo alle hva som har skjedd i år, nemlig korona. Så det har vært en del utsettelser rundt serien, men når den kommer ut, som skal være våren 2021, det er fortsatt en stund til, så kommer jeg til å dele masse om serien her på mine kanaler. Jeg prøver å holde alt tilbake om hvem jeg har intervjuet, og hvor jeg har vært, og hvor jeg skal. Fordi at når serien kommer ut, så vil jeg at alt skal være nytt for dere. Og som jeg håper virkelig kommer til å engasjere mange. For det her er i hvert fall noe som jeg føler er så sinnssykt viktig å snakke om. Så at jeg har fått den muligheten av TV2 er helt vilt stort. Jeg kan ikke tro at jeg har min egen TV-serie på TV2, der jeg er programleder og filmskaper foran og bak kamera. Shit, det er nervepirrende. Jeg kommer til å være pissnervøs når det kommer ut, men jeg jobber med det mest fantastiske teamet, nemlig Nexiko. De har blant annet laget Jorda rundt på 6 steg. Og nei, bare elsker å jobbe der. Vi er ja, et lite team, men et veldig bra team. Så gleder meg til å få sett det. Og hva andre store ting har skjedd? Ja, det er vel det at i dag har jeg faktisk bursdag. Og siden jeg har bursdag, så tenkte jeg at det kunne vært egentlig bare koselig å lage en vlogg ut av det. Der jeg skal egentlig ikke noe stort middag. Jeg skal kun hjem til mamma og pappa i dag, nå. Og så skal jeg ha en spillkveld med noen veninner i kveld. Så en veldig rolig og chill bursdag. Så jeg tenkte at... jeg så en veldig søt og fin YouTube-video av, jeg skal ikke ta kredden for denne ideen, det er Amalie Vik og Tonje Gilje, beklager hvis jeg sier det feil, to veldig flinke YouTubere som dere må sjekke ut. De hadde en YouTube-video der de hadde 100 polaroidbilder i løpet av en dag-video, og jeg synes den var så søt, og så tenkte jeg, ok, vet du hva, det er en videoblogg-idé jeg har lyst til å gjøre også. Så i dag så tenkte jeg å ta 100 polaroidbilder. Og hvis jeg får lov til å jukse litt, så tenkte jeg 100 polaroidbilder i løpet av 24 timer-ish. Så jeg tenkte at i løpet av den perioden, nemlig på 1,5 dag da, så tenkte jeg å ta 100 polaroidbilder. Fordi jeg er bare så glad i å knipse og ta vare på minner. Og jeg er jo egentlig veldig glad i å ta polaroidbilder. Synes det er gøy å bare
I don't know, savner veldig den engangskamera-tiden der man tok bilder med et engangskamera og ikke visste hvordan det skulle se ut før du fikk det fremkalt. Men det som er så gøy med polaroidbilder jo nettopp at man da får det jo med en gang. Så det var i går, da jeg var hjemme hos min pappa og broren min og Anette, så tok jeg litt polaroidbilder. Lambertseter veien. Har vi det bra? Ja! Ja! Har dere savnet meg? Nei! Mamma savner meg. Så nå er jeg endelig hjemme på busset. Inntar farsrollen. Ja. Jeg skal ha litt reflitter. Ja. Der vi koser oss med lasagne, og det er noe bare koselig å ha de bildene sånn fysisk. Så satt jeg etter at jeg var hjemme i går, så tenkte jeg at jeg må unne meg noe godt. Så jeg har sittet og spist en hel melkesjokoladeis for meg selv og posert med polaroidkameraet mitt mens jeg satt og jobbet. Og en hel digresjon her nå. Jeg trodde jeg skulle bli så sunn når jeg skulle flytte for meg selv, men jeg har seriøst egentlig bare endt opp med å spise jævlig mye is. Så etter bursdagen i dag så tenker jeg at jeg kanskje må skjerpe meg, men fuck det, jeg er bursdagdag, jeg skal kose meg. Jeg må jo alltid gjøre noe. Jeg liker alltid å ha dokumentert bursdagen min, har jeg lagt merke til. For 3-4 år siden så filmet jeg bursdagen min i Sofieles verdenssong 1. Så filmet jeg bursdagen min i Sofieles verdenssong 2 år etter. Og så i fjor filmet jeg bursdagen min med hele familien min i bloggerne, pluss Halloweenfest som var bursdagen min på bloggerne også. Så det blir ikke like ekstravagant i år, men det blir likevel en liten vlogg av det hele. Og så håper jeg at polaroidbildene jeg tar i dag blir fine. Som sagt så kommer det en house tour, men her er en av skuffene jeg har. Nei, det var ikke riktig skuff. Her, der jeg har altså alle mine polaroidbilder. Jeg tok jo masse polaroidbilder da jeg filmet Generation 2.0 musikkvideoen. Jeg må vise noen av dem her. Jeg tok så sykt mange polaroidbilder da jeg lagde Generation 2.0, fordi det var en del av promoen. Så jeg har liksom, ja, jeg har vilt mange bilder i hvert fall. Så jeg tok vel sikkert, ja, i hvert fall 100, om ikke 200-300 polaroidbilder da jeg lagde Generation 2.0. De blir så sykt fine. Så oppe i denne skuffen så har jeg alle mine polaroidbilder. Jeg gleder meg masse til at dere skal få se hvordan det er her. Og så er det midt på Løkka, altså. Det er midt i byen. Herregud. Så søt. Herregud. Hallo. Takk. Hei. Jeg var her typ i går da. Ja. Men du hadde ikke bursdag i går da. Ikke bursdag i går, jeg sa det. Hva tenker du om at du har en sønn på... 28 år. Hva faen, ikke si det høyt engang, selv om jeg er pittet til det. 28 år, skulle ønske jeg var det nå. Jeg synes liksom, nå er liksom, jeg er så glad jeg bursdag alt det, men liksom, nå begynner det å bli høyt det tallet. Synes du da, hva er det der selv skjedd var til da, så er jeg på min alder. 28 år. Men du fikk meg når du var 30. Ja, jeg fikk 30 år 2 måneder etterpå. Og pappa var 28 da du fikk meg. Så vi er like gamle, da. Ja. Da var det barn nummer 2, altså. Han fikk barn nummer 2 på... Han fikk barn nummer 2 på bryllupsdag nummer 2. Ja, det er også fun fact. Herregud, det har jeg glemt å si.
at det ikke bare min bursdag, men det bryllupsdagen deres. Ja, første. Første bryllupsdag. Før the divorce, og så blir det andre bryllupsdag, burde det da være Adrians bursdag. Det 30 år. 10. april. Det 30 år. 30 år? Ok, jeg må se bildet. Her det til og med bak her. Dette da 30 år siden. Bla, bla, bla. Fine. De bongene har så lyst til skolebrød. De blir så svære. Åh, herregud, det det beste jeg vet. Og så ser vi parterapi. Ja, da tar vi både først, da. When I'm hungover as hell, da du den mest shitty lytteren I've ever met. Hvorfor kan du bare si nei, da? Because I'm høflig! Jeg synes det sykt at mine to nærmeste venner karakterer i parterapi. Og mamma har tatt bildet av polaroidbildene igjen. 13. oktober. Ja. 4,7 kilo på 2,5 timer. Å, fy faen. Unnskyld. Yes. Og etterpå sprang jeg maraton, New York Marathon. Ja. Se hvor mange brusflasker. Tomt. Ha det! Ha det! Hei! Her er vi her. Oi! Herregud, så sykt fint! Her er mine venner! Hei, Martine! Hei! Fremme dagen! Takk! Nei, jeg trodde det var meg. Jeg bare, faen! Jeg ble satt ut. Nei, men... Dere så søte. Herregud. Kjære Joakim. Å, blir rørt. Nei, men jeg blir så rørt og sånt, men den var jævlig svær, da. Fy fader. Herregud. Åh. Helt ærlig, jeg hadde ikke forventet noe gave. King of the day. Kjære Joakim, gratulerer med dagen og ny leilighet til mannen i vårt liv. Ja. Åh. Du helt amazing, og vi elsker dine rare påfunn. Ja, that's true. Glade humør, gode klemmer og reflekterte tanker. Nå jeg blir litt så rørt også her. Du unik, og vi så glade for å ha deg i livet vårt. Ja, til og med når konkurranseinstinktet kommer frem, ja. Nå har jeg det her på Arif-partiet. 27 ganger hurra for deg. Vi så stolte av deg. Nei, 28, ja. Nei, jeg leser det som 27. Helt no joke. Jeg bare sier jeg 27, ja. Vi så stolte av deg. Velkommen til voksenlivet. Store klemmer fra Julie, Eileen, Sofie og Martine. Ja! Jeg elsker dere så hardt. Åh, herregud! Vet du hva? Jeg tenkte at det her kanskje skulle gi meg på innflytningsalder. Nei, men nå ble det tomt på det. Jo, jeg mener det fantastisk. Fordi jeg trenger det nå, liksom. Du, yes. Smoothie-maskin! Yeah! Og så rommer den veldig mye. Ja. Yes, bra. For da kan jeg lage til flere. Liksom to runder. En til meg selv, og en ekstra til meg selv senere. Ja, men. Åh, jeg elsker dere så hardt, du vet det. Ja, jeg elsker deg. Yes. Cool. Ok, skal vi spise? Ja. Ja. Hva sa du? Nei, jeg tenkte ikke på det. Jeg blir minu. Dette forresten, hvis ingen har spilt dette før, da tenker jeg at dere har gått glipp av livet, men dette her verdens beste spill. Enig. Ikke sant, gutta? Enig. Vi så tapere. Yes.
på nok til videobloggen vår. Hei, bloggen! Hei, bloggen! Ratata Prosecco! Å, herregud! Nei, kutt ut! Dig! Chill og dig! Skal vi poppe? Da har jeg kommet meg hjem fra spillkveld med Eileen, Martine og Sofie. Og sammen med Julie så er vi gutta-gjengen. Dere må se forresten en videoblogg fra da vi gutta var i Budapest. Og det siste året har jo liksom Eileen også blitt en del av gutta. Og jeg må bare si, Eileen har blitt så god venninne av meg det siste. Hun er så, bare så god og så imøtekommen og imøtekommende, og nei, en virkelig en herlig person. Og vi feiret jo bursdagen hennes, som var for 10 dager siden, nemlig October 3rd. Hun har jo bursdag på den mest legendariske dagen ever, nemlig Mean Girls-dagen. Så hun gikk all in på 30-årsdagen sin med masse Mean Girls-relaterte pynt og quotes på veggene til å bare pynte fjøset hennes, der hun, altså, i området der hun kommer fra. Og gjort en helt sånn syk feiring, der vi alle kledde oss ut som hver vår Mean Girls karakter, og vi bare gikk så all in med den feiringen. Altså, det var så syndsykt gøy den festen, og nei, shit. Det var seriøst en av de beste bursdagene jeg har vært på ever. Så nå har jeg kommet meg hjem, og skal egentlig bare svare alle bursdagmeldingene jeg har fått. Altså, fy søren. Jeg har fått så sinnssykt mange meldinger, og blitt tagget i så mange stories, og fått meldinger på Facebook, fått telefoner i dag. Altså, fy søren så heldig jeg er, som kjenner så mange herlige, fantastiske, kule mennesker. Altså, jeg er helt overveldet. Altså, fy søren. Jeg vet jo godt og er veldig takknemlig over de flotte menneskene jeg har rundt meg hver eneste dag av familie og venner. Men det blir så tydelig når man liksom ser, ja, når man får så mye kjærlighet og at de menneskene jeg er så glad i kan mene så mye fint om meg. Det bare varmer hjertet mitt helt. Så tusen, tusen takk. Det betyr, ja, seriøst, så sinnssykt mye. Nå skal jeg egentlig bare svare på de meldingene og legge meg før jeg gjør meg klar til en dag i morgen. Jeg tror jeg cirka har tatt sånn 50 bilder i dag. Så jeg må ta de resterende 50 i morgen også. Så det her blir jo kanskje 100 polaroidbilder på 2 dager ish. En natt, men totalt 30 timer da, kan vi vel si. Anyways, jeg synes i hvert fall bildene har blitt så fine i dag, og gleder meg til å ta masse fine bilder i morgen. Her er det altså utsikten min. Bare se. Jeg vet ikke om man ser så mye, men her er det i hvert fall. Ja, det er midt på løkka. Jeg synes det er så fint, men jeg er litt redd for å falle ut, altså for den er så kort. Så nå tenkte jeg egentlig bare å kjøpe noe å spise, gå litt rundt her og ta litt fine polaroidbilder. For jeg synes alltid at de beste polaroidbildene blir når man har dagslys, for da blir det ikke noen blits. Og da blir det sånn skarp og fin kvalitet som man ikke klarer å få til med vanlig kamera. Hei, hallo! Jeg har fått da shake fra Handmade og burger. Du er en engel. Ha det bra. Men så er det tusen takk for burger. Dere må sjekke ut Handmade. Det er rett ved siden av der jeg bor. Så stikk innom. Yes. Stikk innom her først, og så til meg etterpå. Masse polaroidbilder. Det er så deilig og sånn terapi å bare gå rundt og høre på musikk og ja, bare være i en helt egen boble. Så nå er jeg midt i byen og har gått rundt og egentlig tatt bilder overalt. Og det her minner meg veldig om den gangen, altså for mange år siden så gikk jeg rundt og tok masse bilder av Oslo til en musikkvideo for Carpe Diem. Og, eller det var en uoffisiell musikkvideo, men jeg lagde den for det, for jeg bare elsker denne låta. Og det endte jo opp med at Chirag retweetet den, og jeg liker at jeg lever på det sånn dritmange år etterpå. Men jeg husker jeg bare synes det var så koselig å gå rundt
en Oslo sommer og ta masse bilder. Så jeg håper en eller annen dag snart at jeg går rundt og tar kanskje si sånn 100 portrettbilder i løpet av en dag og bare fortsetter med det å gå rundt og knipse bilder, fordi jeg elsker jo å gjøre det. Noen av bildene ble ganske fine, andre ikke så fine, for det litt vanskelig å skille mellom hva slags type lys man skal bruke på kamera, og hvilket utsnitt man må gå for å få fokus. Så det ikke så lett å ta bilder med polaroidkamera, men når det først går bra, så blir bildene helt sykt fine. Så, nå skal jeg kose meg alene i mitt eget selskap med masse digg mat, og ta de siste polaroidbildene. Nå har jeg tatt 100 polaroidbilder i løpet av en dag-ish. Håper det litt videobloggen. Husk å abonner. Så ses vi neste videoblogg. Og da får du sett lærligheten min. Vi ser litt her. Vi blogges.